God morgen! I dag så sitter jeg på senga mi og prøver å komme meg opp så jeg kan få gjort om her. The struggle! Og så synes jeg det er så kjedelig at det er så mye hvitt på den veggen her, men nå blir skapet stående bak der, så da dekker jo det over litt. Men nei, let's go! Nå gjør vi oss klare til å ha vårt første ever Skype-møte. Noe som er litt spennende, men jeg har også veldig peiling på Skype, så vi får se hvordan dette her går. Men vi skal i hvert fall bruke Mac'en, så da håper vi at det i hvert fall blir litt bedre kvalitet da. Så vi får krysse fingra. Det er liksom det mye jeg klarer å krysse fingra, men ja da. I'm a happy, happy girl i dag, folkens. Se! Birkebeinerne har kommet på DVD. Jeg måtte kjøpe en sånn på Kiwi. Jeg gikk ut av køen på Kiwi fordi at jeg så den her. Og så bare sånn, holy moly, jeg må ha med den. Og så sto det da en mann bak meg som hadde full handlevogn, og så snudde jeg meg rundt, og oh crap, jeg har jo gått ut av køen. Så jeg var på vei tilbake bak han, ikke sant? Og han bare, nei, nei, gå foran meg, det går fint. Så jeg bare, å, tusen takk. Men jeg fikk Birkebeinerne, så nå skal jeg se på Jakob Oftebro. Så nå er han tilbake i bloggen igjen. Neida, fysj av meg. Jeg har ikke snakket om henne på en stund da, jeg har blitt flink. Neida, men det høres ut som han skal dukke opp når som helst. Nei, altså han skal ikke dukke opp i bloggen, men jeg skal se på Birkebeinerne, og jeg skal få Pia til å se på Birkebeinerne, for Pia har fortsatt ikke sett den. Jeg har jo sett den to ganger. Åh. Jeg dømmer meg, for jeg gjør det litt rann. Men skal du kanskje komme hit? Ja, nå skal vi ha møte. Fordi at, altså, det å få litt sånn forskjellige ting på kanalen, for vi har ikke lyst til å være en kanal som er noe fast. Vi har ikke lyst til at det skal være, vi skal bare lage videoer om sånn, eller vi skal bare lage videoer om sånn. Vi driver og registrerer oss på myheritage.no, det er sånn slektforskningsnettside, som jeg og Guro skal samarbeide med nå for å lage noen videoer. I slutten av august kommer videoen, men vi skal jo forske litt før det. Og det er døtre, Pia Kildal og Privat. Her, døtre, Guro Kildal og Privat. Ja. Du har ikke fått med det. Men da er det bare å trykke ja da, for det er jo samme Geir Lillevær. Ja. Lille Lien står det her. På farmor. Vesle Lien, er det liksom Dalom-navnet? Jeg har ikke peil. Dalom, ja, men det er sånn farmor sier Dalom. Er nå i bilen. Jeg skal av gårde og treffe strengt tatt en jeg jobber sammen med. Ish, hun jobber på Tine. Så jeg skal ta noe drikke sammen med henne, for vi er født samme år og sånn, så vi... Ja, vi skal ta noe drikke og sånn, så det er kjempehyggelig. Så da skal jeg komme meg til ryggesenteret nå før... Jeg har egentlig 10 minutter på meg, det tror jeg ikke kommer til å gå, så vi får fortvars. Siden Guro ikke er hjemme, så tenkte jeg at jeg kunne vise dere dette her jeg. Guro har blitt valgt ut til å være med på enda en sånn Buzzador-kampanje for... YoPlate Double et eller annet. Det er noe sånn ikke tilsatt sukker og noe greier. Hun har fått da 2 4-pakk med yoghurten. Og det er sitrusyoghurt, begge deler. Så det her skal bli spennende å smake på. Jeg har kjøpt meg lampe til soverommet mitt på jobben i dag. Åh, jeg er så fornøyd. Denne lampa her har jeg sikret på helt siden vi fikk den inn. Så nå har jeg endelig kjøpt den, nå som jeg begynte å gjøre om på rommet mitt. Så det her er den nye, liksom, ja, sengelampa mi, eller leselampa over senga, eller hva jeg skal kalle det. Så den skal jeg få hengt opp, mest sannsynligvis i løpet av helgen. Da sier vi natta. Guro skal opp tidlig i morgen. Jeg skal ikke opp tidlig, men jeg skal på jobb, jeg også. Så, greit å få... En noenlunde tidlig kvelden, klokka er allerede 12:30, så tidlig kvelden ble det ikke, men kan jo
Det er tidligere enn andre ganger. Så tusen takk for at dere så på i dag. Vi snakkes i morgen, og så får dere ha en flott dag.